Hei alle sammen, og velkommen til den luke nummer 19 i Tjukkens julekalender, 19. desember. I dag skal jeg ta for meg igjen en julefilm som jeg liker å se rundt juletider, og det er Jingle All The Way with my main man, Arnold, yeah, it's me, come on, I got to get a little toy for my kid on the Christmas time, yo. Det er så jævlig bra film, ass. Det her er første filmen jeg husker jeg så, hvor liksom Arnold hadde en type komedierolle. Veldig komedierolle. Det var så spesielt å se. Og det er en julefilm. Det handler om en far som skal prøve å finne en leke til sønnen sin dagen før julaften, noe som er. Har du ikke gjort shoppinga di før lille julaften? Shame on you. Men ja, det her er en film dere må se hvis dere ikke har sett den. Den er morsom. Du har jo liksom Arnold med deg i filmen. Det kan jo ikke gå gærent med Arnold, så det... Yes, det her var min julefilm den 19. I luke 19. Jingle All The Way med Arnold Schwarzenegger, eller Bjelleklang, tror jeg han heter på norsk. Og dagens bokstav er E. Så for å være med i giveawayen min den 24. desember, må dere komme inn og se alle lukene for å få med dere ordet dere skal skrive inn da for å være med i giveawayen. Men husk... Tommel opp! Abonner hvis ikke du har gjort det, så ses vi i neste luke i morgen. Ha det!